15. januar 2016. 13. februar 1952. 5. mars 1349. 11. september 1973. 3. i 6. 4. i 8. 9. i 9. 16. i 11. 17. mai. 13. juni. 1. januar er første nyttårsdag. 17. mai er Norges grunnlovsdag. 23. juni feirer vi sankthans over hele Europa. 29. juli feires olsok i Norge. Olsok feires til minne om Sankt Olav. 29. september er det mange i Norge som feirer Mikkelsmesse. 13. desember feires Sankta Lucia over hele Skandinavia. 24. desember er julaften.